Det här är inget ställe med sällskap. Jag vill bara sova en kopp. Jag kan hålla det med sällskap och det är fint. Fan, det är en mamma mycket i gang. Ikke mer vei. Nei. Jeg har bildelag og gutter opp seg. Det er en del sted som går til da. Hva er det da? Oh.
Thank you.
Behind you, guys! Yeah, guys! Go! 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 Go!
Go!
Yeah.
Jag har haft en stor chans till. Vem då? Ja. Hur den är? Försöter han? Hur den... Räddning eller över eller... Räddning eller över eller vad? Land? Det er mulig å filme her litt her nede. Jeg får den ikke ned. Det var ikke filmen, eller? Var det ikke? Kom her, det. Hæ? Kom her, det. Come on now!
på det. Sista fem månader.
ikke gått i gang. Nei, nå er du så god til å filme det. Hva er det arkivet til å filme? Hæ? Oi, oi, oi. Nei, nice. Det er ikke jeg kommer. Nei, jeg synes jeg har ikke det. Jeg snakker meg opp veldig. Du tar med stativet. Redningsskapene for Værum. Jeg lurer deg den 2. mars klokken 14 i Lysenhall mot Kjelsås. Så er det fredag 8. mars, da det Asker på Eika. Da var vi i serien også. 8. mars på Eika. Fredag 15. mars. Her på Karotagen mot Elbro, så det en reiskap. Så skal vi møte KVC på 21. mars, punktet, på Ekeberg. Så det vi nærmeste Fredrikstad, men før det skal vi ta Fredrikstad den 30. mars, 15. den lørdag. Og så det den siste generalprøven før sesongstart, og 6. april mot 12 her mot Moss. Litt mye informasjon på en gang, men da er det fortsatt en del å gjøre. Så er det klar for å se igjen. Gracias.
Gratulerer vi Frigg.